Så kult at akkurat du skal ta KuToppen-toget fra Go-Ahead. Jeg ønsker deg en helt episk reise, og så håper jeg vi ses på KuToppen I Dyreparken. For det blir helt tut-total! Ja, trykk deg, og så går man inn. Se, det åpner! Og så går man ut senere, og så gir man på KuToppen. Kom igjen, da, Mås! Kom igjen!